er Vilde fra Feil Teater. Vi skulle ha spilt det historiske slaget om bakgården i år på årets Showbox-festival. Og så ble det jo avlyst. Og her er jeg i gang med en annen Feil Teater-forestilling som også mest sannsynlig blir avlyst. Men vi jobber på, og vi håper at det blir litt enklere tider, og vi håper at Showbox sin digitale festival blir en braksuksess. Ha det!